Vi skal dra fram det mest relevante infoen, og vi kan begynne I den første avdelingen, Stian. Ja, Aqua Challenger, det et banker-alternativ, samtidig som et litt skummelt løp. Nest siste valget nå, One More Flight, kan være supersjokke hvis den får gå på, I første spor hele veien, og det klaffer 100%, så ser jeg ikke bort ifra at den kan bli roppet opp. Det Aqua Challenger, eller mange for meg, I V75-1. Varmer den bra, så står jeg alene på den. Og det vet vi sånn cirka over klokka to. Espen, du kan fortsette. Jeg enig med det Stian sier. Nummer 10, Creek Star. Hvis du skal gardere, så må du ha på den. Og så det jo spennende med nummer 6, Silver Light, men det blir på en måte sånn andrehåndsinfo. Altså, den skal være bra. Vi har ikke sett det selv enda, men jeg har jo gått bra løp I Danmark I fjor. Kolle kjempeoptimistisk med den og har kjørt den, så den klart at vi må regne med den også. Men nummer 10 Krigsvar må med hvis vi skal gardere Aqua Challenger. Statistikkvinneren her, Lars Gunnar. Det en strekhest, men jeg helt enig. Det 12 Aqua Challenger. Går ikke det, så vinner den fra strek. Ok, vi går til avdeling nummer 2. Her jo strekhesten borte, og Tinballer som skulle lede av Volta på 20 meter borte. Det betyr at Frøytu må lede Volta, og Stian, du tror faktisk at han skal prøve å sitte I tet I dag, selv om han ble hissig sist. Det langt oppløp å skje, 220 meter. Ja, men jeg usikker på han. Jeg det. Jeg har ikke spesielt tro på Odd Herakles, men her betaler jeg betaler for alle noen småkroner på Odd Herakles også, men Frøyuti, han for stor favoritt, selv om jeg mer tro på han nå, med Eskelandsøster har strøket enn det jeg hadde I går. Tilleggshestene har det jo litt tøft I dette løpet, erfaringsmessig. Veslefrøken Støen og Tangedidrik noen man bør ha med, Espen? Ja, Veslefrøken Støen står hardere inne en art vinterfari nå kontra sist. Få hester I feltet, det en fordel når det tillegg. Men jeg har tro på nummer 5 Karmelands Odin og nummer 7 Art Vinterfari som objektene, så legger jeg merke til at Frøyuti den var, hadde over 50% I går, nå har den under 40. Så jeg tror det en dårlig favoritt. Ok, vi går til den tredje avdelingen og en ny duell. Vi fikk en historisk duell I fjor mellom Tekno og Din Ylman. Jeg må si jeg gleder meg til dette løpet. Og nå nevnte jo du Nordheim-faksen I stedet, men det kan jo fort bli sånn at disse to bare langt foran de andre og viser at de rett og slett verdens beste galbrosester. Ja, selvfølgelig kan det skje. De kjempegode. Og det kan skje ganske skje at Nordheim-faksen henger I tårnet før oppløpet tutes I gang, for å si det sånn. Jeg ser det jevner seg ut nå, mellom nummer 9 Teknodin og nummer 4 Gyldenballer. Det begynner å nærme seg prosentlig. Det bare 2,5% som skiller nå I favør Teknodin. Og dette et løp jeg gleder meg til å se. Det blir spennende fordel nummer 4 Gyldenballer på grunn av sporet. Man kan jo chatte med, eller VG's travchat. Som det også kommer inn en del spørsmål på, og da har det kommet inn et spørsmål om Ulstrutia rett og slett har blitt glemt bort I dag. Altid mye spilt, en slager på V75. Det det at hun var så dårlig, eller hun vant sist, men hadde en litt dårlig dag, det derfor hun bortglemt, eller kan sjokket komme? Eller det normalt 20 meter dårlig, Stian? Jeg tror ikke hun vinner fra spor 11 mot Gyldenbalder og Teknodin, jeg tror ikke det. Ble dratt opp I tredje spor 8. mars på Bjerke av Teknodin og hadde ikke sjans da, så jeg tror ikke den god nok. Ok, vi går til den fjerde avdelingen, Habibs minneløp, og vi hørte Fredrik Persson var optimist. Vi har hørt Lutfi Korgini skal klinke til med Dante Boko og kjøre offensivt. Vi har hørt hva Struper har sagt med Duke of Greenwood, og Lars Gunnar snakker litt om de norskfødte her, blant annet Glad Holt T. Hvor mange kommer du til å bruke på vognen I dag, Stian? Jeg setter Boys Going In først og Bullers In som to. Og så, ja, hvorfor ikke Glad Hold T? Jeg ser egentlig ikke noe sjansløse heller her. Shocking Icon har jeg kanskje litt vanskelig for å se, men spill I løpet for meg, det Bullers, den og Boys Going In som bra. Men vi må jo prøve å få vekk noen av disse favoritter også. Det blir en løsning med noen utganger. Men jeg skjønner på det at det Hamra fortalte deg etter hurtigarbeid på tirsdag overbevisende? Ja, de har en veldig god tro på hesten sin, og det var jo imponerende å se det man fikk se av hesten I løp på hjemmesiden til Pompon og Park, der det nevntes det at folk kan gå inn og se hva han har levert. Noe legge til rundt den fjerde avdelingen, gutter? Jeg egentlig ikke. Jeg har ikke det. Åpent? Det åpent. Det et åpent løp. Og så håper vi på en norsk for seier. Ja, ikke sant? Det bra. Vi heier på de norske alltid, men hva med de norske I den femte avdelingen? Når vi hørte Lars Amakolle ikke ville låse seg til noen taktikk med Shaman Starheim, så trives godt på Glosskogen og har en bra sjanse til å holde de andre ute. Hva tror du han gjør, Stian?
jeg tror han kommer til å stå I ramma når Jeppe Juel kommer med more than enough for Shaman ja, Star. Vi har lights off på innsiden, vi har mega muscle. Jo, men glem det. Han bedre enn de, og han vinner løpet uansett. Selv om Hamra har flere hester, så ja. Tror du at de slipper? Ja, de må. Du ikke så sikker på det, Espen? Jeg tror more than enough har en kjempegod sjanse til å vinne, hvis det ikke blir noe strul på veien. Og det det jeg usikker på. Det tror jeg fort kan bli. Hopperen skjærer over. Ja, men det kan fort gjøre det. 1700 meter, full bøtt inn I første ring på kloster. Erfaringsmessig så blir det en eller to som hopper. Jo, men at han må ikke sette alt på et kort. Det 9 hester med I løpet, og han slipper også ta det. Det gjør han ikke heller. Så mye har Jeppe Juel kjørt på klosterskogen. Ja, han har kjørt mye på klosterskogen. Han har det, så det, han vet om den faren, og han brenner seg på det der, altså. Ja. Hva sier vi om klosterskogen Grand Prix? Nå har vi hørt taktikken til Cordrini litt grann lettere I balansen. Frans hadde gull dratt. Fram som ett objekt fra dig Espen. Du heier selvsagt på de norske da, Lars Gunnar, om vi skal si Thai Broadway. Hvordan ja, oppsummerer vi her, Stian? Nei, jeg håper Erik Lindegren, nå har jeg vært innom litt favoritter, jeg må jo ha smelt noen plasser, jeg tror det kan skje her. Jeg håper Erik Lindegren tar imot Mosaic Fates, for det nok det som skal til, I hvert fall hvis de går I trav alle sammen, for å få vekk Mosaic Fates, som helt sikkert forbedret med løp I kroppen og lettet I balansen. Thai Broadway kan absolutt gå, men det må bli på hans premisser. Jeg kan ikke se Torbjørn og Lord Kapar, de andre kan jeg se selv Plymouth Simoni, om det skulle bli ordentlig trykk I løpet. Stian kan ikke se Lord Kapar, det åpent løp. Du klokka Lord Kapar sist på Solvall, Espen. Jeg kan se Lord Kapar. De gikk unna så det sang der, og den satt fast med 11 siste 800. Det klart, On Track Piraten kom ikke ut av Lord Kapar, og den mye bedre enn raden. Har 3 smultringer til slutt der, og det stemmer ikke, men det klart 8. Spor. Men det 1,9%, det spennende, sammen med nummer 7 Plymouth Simoni, som også kanongod. Men nummer 1 Francedo Gull, det mitt objekt til løpet. Ok, før vi går til avdelingen der pengene skal fordeles, Hans Christian, så har du enda mer info før vi runder da. Det har jeg, og vi kan begynne med nummer 10, Creek Star I V75-1. Akkurat pratet med Simen Bremsetjesen, som forteller at de kommer til å kjøre skoløs på alle 4 beina som hesten gjorde sist. Da hesten absolutt best. Hesten kjennes veldig fin ut. Det lang distanse. Simen Bremsetjesen tror det en fordel, da Creek Star en hest som disponerer kreftene veldig riktig underveis, og hesten såpass sterk, så han tror at Creek Star kan være med helt der fremme I V75-1. V75-2 så jeg pratet med Tommy Fløy som kusker nummer 4 HM Streif som hadde ødelagt seg litt I forkant av løpet sist har vært akupunkturbehandlet I ettertid alt I orden med HM Streif nå han hadde lyst til å kjøre til og prøve å være med også fra innledningen på løpet med HM Streif Unifax speeder veldig fort om den kan få lov til å sitte på rygger I det lengste og de ser ikke borte fra at Unifax kan være med I toppen fra, sier de fra stallen til Romteit, Veslefrø Veslefrøken Støen har jeg også pratet med eierne rundt, og de sier at Veslefrøken Støen faktisk kjennes bedre ut I trening enn noen gang. Så det virker som at Veslefrøken Støen kommer til start med absolutt toppform I V75-2. Vi kan gå videre til V75-6, hvor jeg der har pratet med treneren til Oasis B. Stefan Pettersson han sier at Oasis B har reist veldig bra, og at de nå kommer til å gå over til den gamle sulken til Oasis B. Han fikk ikke helt den plassen han skulle I den forrige sulken, derfor ble han litt vanskelig på svingende på Momarken. Nei, jeg må si at nå har vi fått ut den informasjonen vi har fått tak I fra Klosterskogen så langt, Tormod. Meget bra jobba I dag, Hans Christian. Du blir jo med selvsagt videre I sendingen her på Riksdag Direkte og VGTV helt fram til klokka 4:15. Da det en ny bane og ny arena, men de største pengene skal fordeles her på Klosterskogen. Dagens banker. Det uten tvil more than enough. Kanskje Aqua Challenger. Nå skulle jeg teste deg for å se om du skulle si boklig vinn, men det gjør du ikke, for dere velger altså å gardere en stor favoritten I siste avdelingen. Ja. Hvilken må på I den siste avdelingen, Espen? Skal du ha en, så det nummer 5 Art Token. Skal du ha noen flere, så nummer 12 Elmer, nummer 4 Sage Alvin. Jeg mener nummer 3 boklig vinn står mye hardere inne nå. Og må være enda bedre. Det klart at den kan fort være av det. Og det en kjempegod hest, men den står hardere inne I løpet. Nå står vel en 40 meter dårligere inne hvis du begynner å regne på det. Men det alltid litt farlig å gjøre. Det kommer til å bli mye mer varminger og interessant utover. Har du noe mer å tillegge før vi runder, Lars Gunnar? Nei, jeg ser på de bildene her. Det bare slår meg at
Der skulle vi vært. Det kan hende vi rekker det hvis vi kjører nå også. Du kan rekke det. Ja, kan, en halv time, ja. Ikke helt umulig, ja. Men hvis du vil følge oss videre her på Riksdotrekt og VGTV så gjør du selvsagt det. Espen Haug som sitter ved min side, han kjører showet videre her på kanalen og så må dere bare ha lykke til med spillet og så må dere nyte stor sport fra Skien.